Det er dag 7. Sørlendingene har nettopp dratt. Jeg er inne i hjertet av Vatsari. Nå er det ingen andre her, helt stille. Vi har hatt litt hendelser siden siste gang. Vi har slått høl på kanoen på en sleping, helt foran. Marius har knukket fiskesenga si. På idiotvis. Han kastet en stein på den, og han lette etter en sluk. Jeg fant heller ikke sluken. Marius har fått en gjedde på 2,6. 2,6 kilos gjedde. Det var skikkelig djevelfisk. Det var djevelfisk. Jeg tror det var rett etter forrige filming, ja. Med de fem harene. Ja. Med ditt kamera. Ja. Og i dag skal vi bare ha hviledag, lappe kano. Telle mat, og så videre. Og det ble ikke noe fisk i går kveld, det var... Vi fikk aldri opp denne ruten.